1, 2, 3. Fy faen! Hva faen skjedde nå? Mannen jobber helt passivt til klokken fem. Mannen jobber helt passivt til klokken fem. Så stikker jeg og henger med min gjeng. Om det hverdag eller om det fucking hell, gjør at jeg kan for ikke gå til sengs. Mannen jobber helt passivt til klokken fem. Så stikker jeg og henger med min gjeng. Om det hverdag eller om det fucking hell, gjør at jeg kan for ikke gå til sengs. Jobba helt til unge bongo sovner. Dem og spør om jeg har tid. Min kalender er full til sommer. Jeg sovna, jeg våkna, jeg sovna. Har ikke tid til punkter, men jeg burde sett det komme for det. Har ikke tid til å svare på den Snapchatten, baby. Sorry, men jeg jobber for å holde klikken steady.